folkens. Jesper eller Danidis her. Og Markus eller Afleksia her, og... Jørgen eller Dakasas her. Woo! Yeah! Tilbake med Take It. Jeg mener kull. Episode 3. Jeg går og henter noen marble, ja. Hva marble? Er det de hvite tingene inne her? Ja. Så mye kull det er her. Jeg legger noe sykt. Jørgen, var det ikke kun da? Åja, så mye kun der her. Å, kopper! Kødder det, blir du så glad for kopper? Ja! Å, rubber! Jeg har 43 kopper. Jeg vant rubber! Ruby. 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 Jeg fant rugby. Ah, herlig. Og så mye kopper. Lava! Dere. Så flink der. Dere. Hva er det hvite der? Jeg fant siden. Er det? For meg trykke på F7 hver gang. Vet ikke. Og så fant jeg silver. F7 funker ikke, der da. Markus, skal vi bygge litt mer på huset, eller? Ja, men jeg går og henter marble, ja. Og endelig fant jeg mer av iron. Sånn, nå har jeg 56 marble. Er du i huset? Jeg driver skal få wood. Ja, men jeg har 53 wood, vanlig wood, ikke wooden planks. Det er skummelt å være miner. Sugar canes. Jeg fant, hva er nicolate? Nikolait. Ja. Bra. Ja, du har det. En stack av det er en diamond. En nikolait stack er en diamond? Ja. Men det er 5000 mobs rundt meg her. Vi skal vel ha en etasje til? Ja, nå kommer jeg. Vi lager tak nå. Jeg bare tar litt av det gulvet her, ja. Eller vi lager tak av marble, eller har du mye marble, Markus? Det gir ikke av marble-tak, da. Det skal jo være en etasje til. Ja, ikke sant? Det er det gulvet på den andre etasjen. Krippel! Hello, babes. I very saw the hair. No. Just kidding. Hei, alle! Skal vi sette noen fakler inn i huset her, eller? Nå begynner det å bli kveld, også. Jeg har ikke... Mer enn nikolait. I don't have anything. Markus, har du fakler? Har du wood? Ja, jeg kan lage. Her, Jesper. Jeg er over deg. Jeg kaster ned noe wood, så du kan lage kulla. Jeg finner noen dritmye nikolait nå. Ja. Vi har litt kull, da. Har vi? Ja, inni der, ja. Å, du er et monster! Kan jeg få hod, Markus? Ja. Du er et monster. Ja. Du er et episode 14 av Take It, da han hørte den lyden. Skumle lyden. Ja. Jeg hører nå! Hører du en sånn lyd? Gjør det? Ja. Og så er det nikolait overlag. Alt er snart to stacks med nikolait. Ok, Markus, har du cobblestone eller marble eller noe til gulv? Ja. Skal vi ta hele? Ta litt mer med... Skal vi ta hele av marble? Har du nok? Ja. Men gir du bare å lage en iron pickaxe til meg? Jo. Jeg må snart tepe. Ikke lov. Seriøst, da dør jeg her nede da. Ja. Han kutter. Det er bare bossen som får lov å tepe. Ja. Iron ingot. Her, Markus. Oi, ikke det! Ok. Takk. Skal jeg gidde å ta copper, eller? Jeg må, Jesper, her, bare ta det her siste. Jeg må hente noe mer. Jeg fikk to. Burde du ikke lage en marble brick? Samme det. Lage det her imens. Har dere tenkt et extra pack? Nei. Har du? Ja. Men jeg har ikke den vanlige texture pack.
Jeg har bare texture packen til... Så jeg bare ser Tekkit-greiene i liksom, texture pack, men... Sånn er det vanlig stone og sånn, så ser jeg som på vanlig texture pack. Jeg finner mye tiden og sånn her. Jeg ser navnet ditt, Jørgen. Jeg ser ikke ditt. Det er litt rart at man ser navnet når man er helt opp på bakken, så er du helt nedi der. Åh, mer nikkelite! Og mer spiders! Og mer cave sounds! Jørgen, hvis du finner diamond, lag diamond pickaxe. Ja. Siden jeg vet en måte vi kan få flere diamond. Er det glitch? Nei. Uansett, du kan når jeg får... Hvor... Eller skal vi beholde nikkeliten? Nei, ikke lag pickaxe da! Jo, det er det du må bruke for oss å lage energy condenser og sånn. Hallo, jeg har snart 3 stacks nikkelite. Ja, bra. Da kan du ha 3 diamonds, ikke sant? Ja. Men først må du lage energy condenser. Ah, jeg må dø, ja. Jeg ser sapphire. Ja, bra. Og så ser jeg vanlig emerald, som i vanlig Minecraft. Ok. Er ikke det sånn sjeldent? Tror ikke det. Jeg finner aldri. I vanlig Minecraft er det sjeldent. Ja. Ok, jeg fant sapphire. Nei, jeg døde. Jeg skal bare tepe til meg. Åh, hvis man dør, da mister man ikke tingene. Jo, man mister tingene, men man plukker det opp igjen. Hva mener du? Rart. Vent, jeg fant emerald, sånn til sommer, når man kan... Jeg må ta waypoint inn i huset. Dere, bare vent litt. Jeg har 5 emerald år. Ja! Så det er ikke noe farlig hvis jeg dør. Når jeg liksom respawner igjen, så plukker jeg det opp. Nei, det... Ta på magnet mod. Det har jeg på. Hvordan tar man på det? Du bare trykker på E, så trykker du på magnet. Turn magnet on. Ok, da om. Hallo. Hallo. Jeg måtte bare fikse noe kjapt. Jeg spør litt. Du er bare glemme. Lukke nå. Hvor er huset? Bare tepe til meg, du. Ja, her da. Jeg hadde nødt til å fikse det her. Sånn skjer... Jeg er 38 iron. Sånn skjer det når du driver og baker og gamer. Baker du? Baker brownies! Åh, det er sånn dritskummel lyd! Var det diamond? Nei. Markus, kan jeg få pickaxen din? Ja. Åh. Ja, alt for sensitiv på musa. Oi, det var feil det. Der er den. Jeg finner skikkelig mye sapphire nå. Hva skulle jeg lage nå? Det blir fint hus, da. Jørgen, har du med fakler? Ja. Jeg teper til deg. Det er skikkelig mye sapphire og sånn her. Og så kommer den skumle lyden. Jeg hører den i hvert fall. Du tar jo ingenting da, Jørgen. Jeg retter etter sand, ja. Jo, men jeg tok sapphiren først, tilfellet.
tilfelle hva da? Oi, shit. Det er sjukt. Det er mye emerald der oppe i taket. Oi, shit. Vi tar alt som er her. Å, jeg har ingen stål. Til med kull? Ja, alt. Men du, vi er ikke på diamond level uansett, så det er ikke diamonds her. Er det ikke ressurser som er det viktigste i tekket da? Jo. Vi må ha. Kull er viktig. Hører du den lyden, Jesper? Nei, fordi jeg har slått av. Trykk på F7. Nei, jeg vil ikke. Jeg vil høre hvor den kommer fra, så kan jeg gå dit og sjekke den. Åh, oh, shit! Jeg datt ned til en cave. Jeg fant mer emerald. Jeg fant sykt mye nikkelett. Åh, oh, jeg fant mer nikkelett. Det her, nå er jeg på diamond level. Åh, ja. Oh, jeg fant uranium og nikkelett. Hvor høyt er det på? Jeg skal sjekke. F3, var det ikke? Ja. Ja. 12. Ja, diamond level. Shit, jeg hører den lyden mye mer og mer. Sikkert en cave i nærheten. Er det cave-lyd? Det er jeg. Fy, den er dritnærme. Hva om det er sånn boss? Secret boss? Takk, ja. Astra. Åh, jeg holdt på fall i lava. Det er litt ekkelt å mine alene. Ja, det er jævlig ekkelt. Det er derfor jeg aldri spiller om singleplayer. Jeg datt ned fra deg, da. Ja, nå vet jeg, har ikke jeg peiling på ordet her. Ikke heller. Jeg finner fortsatt veldig mye nikkelett. Jeg bare tar alt jeg finner, jeg. Ja, men jeg tar ikke det over lavaen der, jeg tar ikke den sjansen. Nei, ikke heller. Spørs hva det er, da. Ja, hvis det hadde vært diamond, så hadde jeg kommet meg til det. Men det er gul, og... Det er liksom kull, så gøy det ikke. Nei, åh, skeleton. Åh, iron. Er det spiders, jeg? Åh, jeg trodde det var diamond, men noe nikkelett i stedet. Det ligner litt, da. Jeg vet, så jeg bare, åh, diamond! Nei! Åh, nå er jeg der varis, da. Jeg går og finner litt sånn. Åh, hei. Sånn, ja. Hallo, men okay. Nå vet jeg ikke veien tilbake til. Det er emerald. Jeg vet. Vi tar det. Tar du det, så tar jeg creep. Nei, spider. Ah! Fort! Tok det. Det er vel nok med en stack sånn til vinduer. Ja. Ok. Jørgen, du tar seriøst ingenting, du. Jo. Tenk om vi da har gått forbi, vi trenger alt som finnes. Ja, men det er over lava, man. Se, det er jo mine, jeg. Hør, ja, nei, du hører ikke den lille. Den kommer fra overalt, liksom. Du holdt på å mine inne i lavaen. Hørte slime? Gjorde du? Ja. Skjønner jeg. Sånn der plask. Plask. Hva om det var meg? Plasker du? Ja. Jeg er i vannet. Uranium og... Åh. Uranium, bra. Jo, to sånne er en diamond. Er det? Ja. Så mye diamonds man kan få her, da. Ja, men vi skal lage sånn der... automatisk EMC-farm. Var det? Skal vi? Ja, du, Markus, det prosjektet kan du få, altså. Kan ikke noen være med meg? Du skal være så heldig å få den. Jeg blir ikke med på den, jeg klarer ikke. Jeg klarer på å bygge. Jeg kan bare hjelpe med sånne der basic-ting, men du må... Hvis dere mener at jeg klarer å bygge, se... Tåler ikke dere på det tjekka hvis jeg bygde? Jo, det var støkt. Snibli her. Ja, men det var støkt da. Ja, men Jørgen visste at vi måtte ha stort hus da. Det trenger ikke å være fint heller da. Jeg hadde tenkt å bare ha ett rom til hver, liksom. Til å bare holde ressursene sine. Vi må også ha et sted der vi bygger alt. Og mer sapphire. Og emerald. Og blei da. Jeg er bak det. Og jeg gir å ta... Løy på hvor lenge det er igjen av videoen. Ja, det er sikkert snart ferdig. Oi, 18 sekunder. Ja. Ok, da kan vi egentlig bare si ha det da. Ja, ha det. Ja. Ha det. Ja, ha det da. Ok, ha det. Ha det. Takk for at du så på. Subscribe til oss alle. Like alt. Ikke like så... alt da. Shalabais. Ja, shalabais. Ha det. Ha det.
winter, how do I feel? Creature of my ear.